Good evening, people. Good evening, Europe. Jeg liker en prifarge bak meg her i dag. Så. Ja, det bra. Det var ikke så verst. Matcha bildet vårt hvis du hadde byttet ut den ene med gul. Ja. Hei, folkens. Har dere sett første delfinalen nå? Er det jeg som ser dårlig, eller er jeg litt ut av fokus? Er vi det? Nei. Ja, kanskje bare meg. Da har vi sett første delfinalen. Det var jo sånn det pleier å være. Både og. Det er jo det som er gøy. Mest både. Litt og. Ok. Først så må vi da gå inn på det som du kommenterte helt i starten, som du la merke til. Jeg så bort det øyeblikket, så jeg fikk ikke sett det. Men jeg lurer på om det var noen av dere der ute som la merke til den lille bøggen som NRK gjorde i starten, når de presenterte stemmesystemet, eller egentlig ikke stemmesystemet, men Cup-oppsettet, riktig. Så illustrerte de på skjermen at det var liksom to, og så skulle to av de videre opp til en gullfinale med to der. Og så sto det allerede et artistnavn på en av de to som var liksom illustrert i gullfinalen, som da var Blåsemafian. Dette er konspirasjon, altså. Dette er forhåndsavgjort, og hele stemmegreiene er bare juks. Så det var jo litt suspekt. Kan selvfølgelig være ren tilfeldighet, men alltid så får du meg til å tenke sånn, ok, var det allerede... Hadde NRK bare bestemt på forhånd hvem som skulle få være med i gullfinalen? Men de viste jo aldri den igjen i løpet av sendingen som jeg fikk med meg. Nei. Så jeg skjønner ikke hvorfor de skulle ha navnene der hvis ikke de skulle bruke den med navn på noe tidspunkt. Eller var det bare ikke jeg som fikk det med meg? Jeg vet ikke. Nei, men det var litt spesielt. Men vi får velge å tro at det var helt tilfeldig. Hadde vi bestemt at det her skulle være erstatning for samboerapparat? Ja. Ja, dette teller som en samboerapparat, så i morgen så blir det ikke en vanlig samboerapparat. Vi kjører et unntak i kveld med MGP Nachspiel. Så for de som er vant med å se samboerapparat, dere som støtter meg eller Tone på Patreon, dere må henge med dere selv i morgen kveld, og dere egne tanker og liv. Jeg tror de overlever det. Ja. Jeg tror det går fint. Men vi må jo prate litt om det vi har sett her nå. Jeg vet ikke, du har jo pleid å se på Melodi Grand Prix. Hvordan var ditt inntrykk av dette første delfinalen? Ingen sang jeg synes var fantastisk bra. Men jeg er ganske treig, jeg, som regel. Du er sånn som å høre det 5, 6, 7, 8 ja. Ganger før du liksom... Jeg er en veldig dårlig Grand Prix-lytter, for at jeg er ikke sånn som teger sanger umiddelbart. Jeg må liksom ha noen runder. Det tok meg nesten et år før jeg begynte å skjønne at den norske Ulrikke i fjor, at den sangen egentlig var ganske bra. Oh, ja. Og sånn er det for meg, at liksom år etterpå, når jeg ser recappen i for året før, da begynner jeg å skjønne at, oi shit, den her var ganske bra egentlig. Så egentlig så tar det et år før du klarer å... Ja, det gjelder internasjonal Grand Prix, som regel året etterpå, når de begynner å gjenta de gamle sangene i sånne oppsummeringer og sånn, da begynner jeg å skjønne at, oi ja, den var ganske bra den. Okay. Så jeg er veldig dårlig til det. Men jeg føler vi må ta dette litt fra litt kronologisk rekkefølge. Så vi begynner med det første bidraget som ble sendt i kveld, det var hun Stina Talling. Med den lyse kjolen. YouTuberen med den hvite toga-party-kjolen, med litt sånn gull på. Og litt sånn popaktig balladelåt, som heter Elevate. Den gikk jo... Den ble satt opp mot... hva var det hun het? Bidi Bell i første duellen, det var de to. Og den var jo, hva skal man beskrive den låta til hun Bidi Bell? Nei, jeg synes Stina sin sang var helt ok, liksom.
Jeg ble vel egentlig positivt overrasket, bare fordi jeg hadde forventet at det skulle være mye verre. Den første gjennomkjøring så sang hun jo temmelig rent. Og det er ikke noe han kan ta for. Jo, jeg reagerte ikke på at det var, jeg syntes det var dårligere når hun skulle gjøre den på nytt. Så var hun litt mer ute å kjøre, men første gjennomgang, da syntes jeg hun sang sånn stort sett. Hun sang rent. Det var en del Grand Prix-innslag der de sånn synger helt åpenbart surt store deler av tiden. Ja. Og det tar jeg liksom bedre såpass uerfaren som hun er og ung og sånn, så synes jeg var... Ok, men det er jo ikke en sang du husker etterpå. Det er sånn, allerede nå så kunne ikke jeg ane ikke hvordan sangen var. Nei, den er helt forglemmelig. Den er helt forglemmelig. Og den er sånn som irriterer meg litt da. Hvertfall når vi fikk høre den om igjen senere, så ble det helt klart for meg at dette er en sang som irriterer meg. Eller, altså et bidrag som irriterer meg. Ikke nødvendigvis fordi hun er så fæl, eller sangen er så fæl eller noe. Jeg synes egentlig sangen kunne vært ganske bra, men hun har ingen kraft i stemmen sin. Hun er en veldig fersk vokalist, og det er jo helt greit det alt jeg på å si, men hun burde ha hatt en annen sang, fordi at hun druknet helt i den sangen. Hennes stemme ble helt borte, og så gjorde hun altså det er en del sånne ting som jeg så jeg tenker at hun hadde gjort den sangen så mye bedre, hvis hun hadde tatt refreng i brystklang for eksempel, hvis hun hadde skikkelig hatt kraft og kjørt på den der linja hvor de synger We Will Elevate, og i stedet for å ta det i en sånn fasett sånn veldig forsiktig hver gang så hun bare helt drukna i den låta, den for meg ble helt forglemmelig. Og det synes jeg er synd, fordi at det kunne vært et mye bedre bidrag hvis det hadde hatt en vokalist med litt ordentlig kraft i stemmen sin. Ellers så jeg synes liksom sangen var grei, men den hadde, altså, jeg tror ikke den sangen hadde vunnet uansett, for helt ærlig. Nei, det er ingenting å gjøre i en finale uansett. Men det som er med en sånn låt, er at hvis du skal gjøre det bra i Melodi Grand Prix, eller Eurovision med en sånn type låt, så er det utrolig vanskelig, for akkurat den type låt, sånn popballade, er det så utrolig mange av. Og for å gjøre det bra, så må du være dritbra. Da må du ha en fantastisk bra stemme, da må du kunne skikkelig synge, og rett og slett bare skjære gjennom alt og alle, og på en måte sette et preg på den som er litt unik. Og så er det sånn at det på en måte... Så det er helt åpenbart at det for meg er et helt åpenbart bidrag om at det er ikke et bidrag som kommer til å vinne. Men det er et fint bidrag. Hva med hun Beedie Bell da? Hun som da var i motduellanten til Stina. Nei, hun kan jo synge selvfølgelig. Hun er profesjonell. Ja, for det fikk jeg også litt inntrykk av med en gang, at hun var litt mer sånn... Jeg synes den sangen... Jeg synes den var klein i starten, for det ble veldig sånn anstrengt på å være hipp og kul, og hun er liksom, hun ser ikke så hipp og kul ut. Nei. Så hun prøvde å være noe hun ikke var, og det synes jeg var litt sånn kjipt. Ja. Jeg husker slid av henne siden vi bare så henne en gang, men jeg husker at utover mot slutten av sangen, så synes jeg det ble bedre. Ja. For da gikk de vekk fra den der veldig sånn stiliserte, teatralske introen, som ble veldig, ja, bare føltes kunstig at hun skulle gjøre det. Sangen hadde noen interessante ting. Melodilinjene var jo noen interessante aspekter der. Men igjen en sang jeg ikke husker. Helt forglemmelig liksom. Så. Jeg synes som et bidrag så synes jeg den var bedre enn Stina. Den skiller seg jo litt mer ut. For den har litt mer sånn quirkiness, og den hadde en del litt sånne partier inne i sangen hvor de sto og var litt sånn quirky og sånn. Et eller annet sånn, ikke sant? Som gjør et eller annet som skiller seg litt ut. De hadde en kul koreografi, og det, for meg så fremstår det liksom litt mer sånn proft. Hun fremstår som en litt mer sånn artist enn det hun Stina gjør, for hun lyser på en måte uerfaren. Men sånn sett synes jeg egentlig at Beedie Bell var bedre, men jeg klarte jo, altså, det har så mye trynefaktor også, med Melodi Grand Prix og Eurovision, det er liksom, du må være en du liker, som står på scenen, en du faller litt for, en som har noe charm, et eller annet, og så følte jeg at hun falt litt igjennom der da, på en måte. Det høres kanskje veldig stygt ut, men
jeg synes hun hun var hun hadde var ikke noe altså hun hadde liksom ikke noe personlighet. Jeg vet ikke, det høres veldig Nei, hun veldig, veldig skjermløs. Veldig sånn flat, veldig sånn jeg husker henne ikke, på en måte veldig forglemmelig egentlig. Hun ikke en person jeg synes det charmerende eller virker trivelig eller bare virker litt sånn kald og fjern og når de tillegg da ble veldig sånn kunstig sceneshow. Så ja, men jeg likte det ikke altså, nå har ikke jeg hørt noe av Beady Bell før, men hun sa jo at hun var jazz-blues-artist. Og så lurer jeg litt på hvordan hun havnet i den kategorien eller sjangeren hun drev med i dag, for det Det for jeg kjente at det kanskje at hun kanskje da hadde blomstret bedre i en sjanger som kanskje var mer hennes sjanger. Uten at jeg vet så mye, jeg har ikke hørt hennes musikk, men jeg lurer på om det kanskje var noe som skurret litt for meg da, at det var litt tydelig at hun kanskje egentlig hørte litt mer hjemme igjen jazz blues. Jeg lurer på om det kanskje hadde kledd henne bedre, jeg vet ikke. Ja, men det hadde ikke kledd Grand Prix spesielt bra, med mindre de hadde gjort noe veldig originalt. Jo, men jeg synes... En vanlig sånn jazz-ballade eller sånn hadde ikke vært noe særlig å stilte opp. Ja, ikke nødvendigvis. Jeg synes det kan være fint, men det hadde ikke hatt noe Grand Prix å gjøre. Det hadde blitt for Det, ja, det kommer jeg helt frem på. Som sagt, jeg vet ikke hva slags musikk hun pleier å lage, da. Så det sier meg ikke så mye, på en måte. Nei, ikke men, heller. Men ja, det er... Hvis du ser på historisk av Melodi Grand Prix og Eurovision, så er det veldig mye forskjellig rart som har vunnet Eurovision. Så det i seg selv at en jazz-blues-låt skulle vunnet Eurovision, det er ikke noe rart det i seg selv. Men selvfølgelig, da må det jo være kjempebra. Og jeg ser liksom ikke helt potensialet der. Men nå var det jo... Ja, og så da har vi jo neste... Den duoen som kom etterpå, av de to der, så var det jo hun, Stina Talling, som vant. Mm. Første duetten, nei, hva heter det? Duoen? Duellen. Duellen. Duellen var Stina Talling og Beady Bell, og da var det Stina Talling som gikk videre. Sjokkerte det deg? Var det det du trodde? Ja, jeg regner med det, for jeg tror norske befolkning synes ikke at hun var mer, det var en mer behagelig ballade, og mer charmerende, kanskje, ja. Jeg hadde også en sterk mistanke om at det var hun som kom til å vinne av de to, fordi at hun er mer en sånn type som blir stemt på. Jeg tror bare Beady Bell, jeg vet ikke hva det norske ordet er, men hun er litt sånn avskrekkende, litt sånn alienating. Jeg tror ikke folk klarer å connecte med henne på en måte. Nei. Det blir veldig sånn kaldt og upersonlig. Det er et eller annet som bare, ja, som sagt, det er skjermløst. Det er veldig sånn anstrengt. Mhm. Så jeg tror det er vanskelig, hvis ikke det er en kanonbra sang, da, så er det vanskelig å nå igjennom. Mm. Duell nummer to var jo da Jørn, mm. og Blåsmafian Feat Hazel. Jeg synes jo egentlig at det kanskje var litt synd at det var de to som ble paira, fordi at jeg følte jo at sånn sett at Beady Bell og Stina Talling var ganske... like, de var litt i samme båsen på en måte og Jorn og Blåsmafian Jorn som var da litt sånn heavy metal bidrag og Blåsmafian som var et annerledes sånn instrumentbasert elektropoppish bidrag de, det var liksom de som skilte seg litt ut og da synes jeg at det blir vanskelig når de to blir satt sammen, fordi at jeg er litt for sånn diversity. Jeg vil gjerne ha litt sånn mer av det forskjellige. Så det å velge mellom de to, da synes jeg kanskje ble litt vanskelig, men jeg var jo litt sånn skuffet over Jorn, må jeg si, for det ble jeg på en måte akkurat litt tacky. Ja, han er jo utrolig pinlig å se på. Jeg mener, ja, når du er 85 år gammel, og så skal du liksom... 85? Ja, altså hver gang det er et kamera... Han er ikke 85. Minst 90, kanskje. Nei. Og hver gang det kommer kamera i nærheten av han, som han liksom gjør sånn, det er sånn... Det er så flaut. Det er sånn, ja, ok, vi vet at du spiller rock, men vi lever ikke i 1971 lenger, da det er kult å lage sånn djevelsymbol, liksom. Så for meg blir det bare ekstremt kleint å se på, og sangen synes det var kjedelig. Og jeg synes det er litt oppbrukt med at liksom skal kjøre på med at nå skal vi liksom kjøre hard rock i Grand Prix. Ja, det var kult første gang noen gjorde det for, vet ikke hvor mange år siden det var.
Men nå er det så bare så mange sånne hard rock band. Og så har de alltid, når det skal være sånn heavy metal i Grand Prix, så skal de alltid fremstå som sånne vikinger. Men sånn, ja, det er bare et eller annet som jeg, det synes det blir kleint hele greia. Jeg, det var en veldig forglemmelig sang som jeg ikke husker noen ting av etterpå. Ja. Jeg er, han sang bra da. Han er flink å synge. Ja, ja. Men jeg er jo en, jeg er en av de som er veldig fan av at det er metal i Melodi Grand Prix og Eurovision. Jeg synes det er dritkult. Jeg synes det er kult, men poenget er at da må du ha bra, da må du begynne å fokusere på at det skal være liksom, du må, da må du tenke at ok, la ikke tenke at alle sangene i Grand Prix hadde vært den sjangeren. Hvordan kan vi skille dere ut? Men nå er det alltid sånn at fordi du sannsynligvis er det eneste innslaget, så blir det bare et eller annet sånn nesten parodisk heavy, heavy rock innslag. Men du skjønte jo litt tegningen, i hvert fall gjorde jeg det med en gang det ble klart at det var han, hva heter han igjen? Han pudelrockeren. Hva heter han? Han som hadde ja, vært med på å skrive låta. Ja. Og nå er det veldig irriterende at jeg ikke husker hva han heter. Du vet jo hvem det er. Gud, så irriterende. Kjell Åge Karlsen, er det? Åge Sten Nilsen. Åge Sten Nilsen er det. Åge Sten Nilsen. For han... Åge Sten. For han er jo... Når du vet at det er noe, at det er noe som kommer fra den kanten, så vet du på en måte hva du forventer deg med en gang. Og da er det veldig harri. Det er jo harri, puddelrock, glamish, veldig tacky rock. Og det er jo i seg selv kan være ganske kult, det liksom. Det er ikke noe i veien for det i seg selv, men nei. Jeg sier nei. Den også manglet. Den manglet litt. Og så var det Blåsemafiaen. Og da føler jeg at nå er vi liksom inne på noe. Fordi de må liksom, man må gjøre et eller annet for å skille seg ut. Du kan liksom ikke bare bli, altså, ja, om du har en, som jeg nevnte tidligere med hun Stina, at hvis du har en låt som er litt sånn intetsigende, så må du i hvert fall ha et sabla godt stemmeverktøy. Noe hun dessverre ikke hadde. Men jeg tenker sånn, så har du Blåsemafiaen som da, og den som spiller mye på det som har vært ganske populært også fra Norge de siste årene. Den type litt sånn elektro-pop-sjanger aktige greia. Og så aner jo kanskje et lite... Jeg aner at den sengen kommer til å bli spilt på fotballkampen. Åja! Så han kan høre før meg på tribunen at de spiller den når det er pause. Eller ishockeykampen. Jeg hører jo Epic Sax Guy med en gang. Det er jo helt tydelig, ja, jo mulig, at du spiller på, litt, på den, og så er det... det er jo kult, liksom. Det er kule gutter, og så er det jo noe med den der... Du liker jo de der å heie på en underdog, ikke sant? For du assosierer kanskje de... band-nerdene med de liksom de nerdene på skolen som aldri var kule fordi de spilte i ikke band, jeg mener korps. Jeg spilte i korps. Ja, akkurat. Og det er sånn, korps, det er liksom, du er ikke noe kul hvis du er med i korpset på skolen på en måte. Altså, alt er quotes nå. Den typiske der. Og da synes jeg selvfølgelig det er kult at de gutta da, de kommer liksom med korpsinstrumentene sine og kanskje sånn jasker, men der jeg kom ifra så var det faktisk ganske kult å være med på korps. Det var sikkert kjempekult. Men jeg synes det er veldig kult at de da gjør en korpsgreie ut av dette og gjør det til noe kult. For det er veldig kult, og det er veldig fengende. Og det er veldig enkelt. Det er enkelt, men kult liksom. Og så synes jeg hun, Hazel, sang veldig bra. Det var litt ørlite pitchy noen steder, men jeg synes ikke det gjorde så mye, for jeg synes hun hadde en veldig god stemme. Jeg synes det var et kult bidrag, og de var kule, de gutta. Og så liker jeg synes det er så fett at de har instrumenter. Men det eneste som jeg nevnte for deg i sted, at etter at de hadde spilt, og de ble intervjuet av Ronny, og de fikk Garden-korpset, er det ikke det det heter? Garden-korpset? Garden? Ja. Ja, de. På live-sendingen der, liksom, som hilste, og som sto og spilte,
Og så den lille sketsjen hvor de hadde fått gjort opptak på Zoom eller over Skype eller et eller annet med disse, alle disse som satt og spilte hvert sitt instrument da, som spilte låta deres. Og det var så kult. Det var skikkelig, skikkelig kult. Og da fikk jeg på en måte bekreftet denne lille tanken om, som jeg hadde med Blåsemafia, var at de skulle hatt mer instrumenter, de skulle hatt enda mer instrumenter, så hadde det blitt enda kulere, synes jeg. Jeg synes det er veldig kult å merge den der instrument med litt sånn elektro-pop-greie-tingen, men det hadde vært enda liksom kulere hvis de hadde hatt enda mer instrumenter. Hvis det var enda flere av de gutta, kanskje, eller hvis de hadde hatt altså, noe flere backup-korpsere, på en måte, som også var med da, på scenen, som på en måte fikk en enda mer sånn korps-instrument-futt. Det hadde vært kult, synes jeg. Det hadde vært enda kulere, men jeg synes det var kult. Og av de to så var det jo Blåsemafiaen som gikk videre til gullfinalen, så det var Stina Talling mot Blåsemafiaen Pete Hazel i gullfinalen. Og der var ikke et øyeblikk i tvil om at det var Blåsemafiaen som kom til å vinne. Det var helt åpenbart. Og veldig fint, synes jeg. Jeg er veldig glad for at det var de som vant. Jeg synes det var de som fortjente å vinne i dag. For meg, uten tvil, det aller mest unike og liksom kuleste bidraget for kvelden. Synes jeg. Hva synes dere der ute? Synes dere Blåsemafiaen var en verdig vinner av kveldens delfinale, eller hva synes du? Jeg fikk jo flashback til, hvis noen av dere har hørt, albumet Enough of That Jazz med Jan Magne Førde, som kom ut i 1996. Det var det første jeg tenkte på når du hører den kombinasjonen, for han har en sang på den som heter, ja det er vel sangen Enough of That Jazz. Det er veldig bra album, som det er veldig lenge siden jeg har hørt på. Noen av dere husker kanskje Jan Magne Førde ifra Juleferga. Aldri hørt om. Ja, de husker jo Juleferga, den der julekalenderen som gikk. Skal kjøpe svele. Juleferga. Sendt på TV 2 i 1995. Nope. Nei. Men i hvert fall, Jan Magne Førde, han er jo blåser, trompetist, og han gitt jo flere album. Men han kom et album som heter Innenfor That Jazz. Og der er det gjorde de det samme, at de hadde noen sånn trommeloop, sånn litt mer sånn, det var selvfølgelig 1996, så det var jo litt andre tider, men der kombinerte de jo jassa blåsere med litt mer moderne beats. Mm. Så med en gang jeg hørte dette, så var det sånn, ja, dette er jo Jan Magne Førde, all over again, bare dette var jo selvfølgelig mye hardere på en måte. Mm. Jeg digger jo, skal jeg velge en av de, så er det jo denne her blåsemafiaen jeg likte best. Mhm. Den mangler jo et eller annet. Jeg føler at de reindyrker ikke det der temaet godt nok. Det tar litt tid før det liksom. En del av meg føler at vokalen på den sangen egentlig bare var forstyrrende. Jeg synes hun sang bra og alt dette her. Men den, på en måte så tog det vekk fokus i for det de burde ha reindyrket mer som et sånn tema som du bare får på hjernen. Men det helt ifra starten, kommer du ikke unna. For du må ha tekst. Ja. I et bidrag så må du ha med... Men du må ikke ha mye tekst. Nei, men du må være, er det minst 30 ord da, eller noe sånt? I hvert fall var det, jeg vet ikke om det er oppdaterte regler, men du må i hvert fall ha et visst antall ord i en låt. Det var... Nocturne hadde jo på en måte akkurat safe av seg med mengde ord i den låta de hadde med. Sånn sett så skjønner jeg det jo, men jeg synes det er kult også. Jeg synes det er kult at de har med... Det blir ganske sånn... Jeg bare føler at han akkurat går liksom under radaren. Det er akkurat sånn at han ikke får den der catchy nok. Ja. Jeg føler de skulle ha reindyrket et eller annet, kom tidligere liksom til det temaet og gjort det mye mer tydelig. Men jeg vil at det bare ikke ser treg da, som vanlig. Men... Jeg tror... Altså, Blåsemafiaen var jo... Det er veldig kult. Jeg tror ikke det er bra nok til å vinne internasjonalt. Det tror jeg ikke, men jeg synes absolutt det er et kult bidrag til norske finalen, og eventuelt hvis de hadde altså, gå videre og vinne til norske finalen også, så er det absolutt et bidrag jeg tenker vi kan sende og være litt stolt av, fordi at det er en kul greie, liksom. Det er korpsnørdene for the win, liksom. Det er dritkult. Jeg savner litt mer instrumenter. Jeg vil ha litt mer push på de instrumentene. Jeg synes det er så kult når det er
instrumenter. Ja. Når det er band I Melodi Grand Prix, hvis det er liksom en, altså, musiker og band og metal og sånn I Melodi Grand Prix, synes jeg helt konge. Veldig kult når det litt mye, når det liksom mangfold. Synes jeg kult. Som sagt, jeg følte vokalen I det arrangementet ble litt feil. Det følte som at hun sang en helt annen sang enn det de drev på med. Og hun ble bare puttet inn. Det jeg savnet var at enten hun på en eller annen måte ble flettet inn I det temaet, sånn at hun underbygde det, eller at det var en eller annen form for større interaksjon, en sånn call and response-lignende greie mellom blåseren og vokalisten. For da ble det liksom blåseren, og så var det en sekvens med hun, og så var det blåseren, og så var det en sekvens med hun, og så avsluttet blåseren. Ja, og men, på en måte skjønte jeg ikke helt hva hun gjorde I sangen. Men, ja, ok. Ja. Jeg ikke helt enig. Jeg ville arrangert den forskjellig. Ja, ok. Ja. Nei, jeg synes egentlig det var kult, for jeg skjønner jo jeg skjønner jo litt greia for de gutta også, på en måte. De nok kanskje helst, muligens, dette noe jeg tenker ut av mitt eget hode, men jeg tenker at kanskje de helst hadde ville stått på scenen alene og gjort sin greie, for dette jo på en måte blåsemafian, men for at de skal kunne være med I en sånn konkurranse, så må det jo være en vokal, ikke sant? Og da har de fått med seg hun Hazel, så det jo en feature Hazel. Og da synes jeg egentlig det var en litt kul måte å gjøre det på, med at jeg synes det var ganske kult egentlig, at de var litt sånn adskilt, at det var ganske sånn tydelig sånn, dette oss, feature henne, og så at de da på en måte kom litt sammen på scenen på slutten. Jeg synes det var kult, jeg likte det. For det ble liksom et skille der som jeg synes det kledde, siden det faktisk blåsemafian featuring Hazel da. Jeg synes det var kult det. Ja, jeg må høre den flere ganger, men jeg skulle som sagt ønske at de hadde forenklet vokalen, og gjort vokalen mye mindre, ja, at vokalen var flettet mer inn I musikken med noen enklere melodilinjer, som var mer catchy, for nå ble det veldig mye vokaløvelser, var flink å synge alt dette her, men jeg skjønte ikke som sagt helt hvor det kom inn I melodien og liksom dette temaet, dette hukket som du egentlig bør huske etterpå. Så det ble veldig liksom bolkete. Altså det sånn, ja, det her vers og her refrenget, og de veldig adskilt, fordi at hun synger bare I vers, og de har bare refreng og så, sånn på en måte. Jeg tror skal de først ha vokal, så burde de hatt en eller annen catchy hukk I vokalen nå, som var veldig enkel, men catchy. Ja. Som kanskje bygde opp under det temaet til blåseren. Ikke at hun liksom bare sang noen relativt komplekse vers som var veldig sånn adskilt. Ja. Og det gjør at etter jeg har hørt sangen, så husker jeg jo nå, etter å ha hørt den to ganger, så husker jeg det der temaet. Men det blir litt sånn fjernt for meg hva hun egentlig drev på med. Så jeg digger jo sangen, det var originalt, og jeg synes det var en kul beat, og du får jo den litt på hjernen, det enkle temaet på slutten. Og de veldig dyktige, selvfølgelig, musikere. Hun var flink å synge. Men jeg ville arrangert annerledes. Mm. Ja, men det fair. Men vi må snakke litt om, for i år så det jo, det veldig mange delfinaler, veldig mange bidrag I år. Det jo rekord I bidrag. Så det mange. Men utenom de som på en måte da skal stemmes videre til finalen, så det noen som forhåndsstemt eller valgt til å være med I finalen. Noen som litt mer kjente artister, eller hva man skal kalle det. Og det Tix, Atle Pettersen, Stavangerkammeratene, Kaja Rode, Rein Alexander og Keino. Og I denne første delfinalen da, så hadde vi de to av opptredene. Det var Tix og Keino, som viste sitt bidrag I dag. Det ikke den vi skal se på nå. Nei, men jeg skal kjøpe det. Men nå snakker vi om noe helt annet. Nei, men bare sjekker noe. Hva snakker du? Ja, det litt forstyrrende når du sitter sånn. Ja, gi meg telefonen. Men jeg føler vi må snakke litt om de bidragene også, for det jo absolutt en stor del av bidragene. Så først så fikk vi da se Keino, som vi kjenner fra forrige Melodi Grand Prix, eller det vil si forrige Eurovision, 2019. Jeg likte Keino veldig godt da de vant. Jeg synes det var et kult bidrag. Jeg liker veldig godt at de har med samerapp. Jeg blir veldig sånn, yes, det kult. Det annerledes, det gøy.
Og så er hun, Alexandra, hun som synger, hun er dritgod til å synge. Hun har en veldig sånn kul og liksom klar og ren, nydelig stemme. Og det, jeg synes det en kul greie, det de har fått til. Jeg liker det. Jeg synes, jeg likte også den nye låta. Jeg må høre den et par ganger til, før jeg liksom blir litt kjent med den. Men i utgangspunktet så synes jeg det var kult. Det hørtes ut som Kaino. Jeg synes det kult at de har fortsatt med samisk rap. Det jo litt sånn, det jo det de kjent for nå, på en måte. Det kan de på en måte ikke, de kan ikke ikke gjøre det nå. Det blir liksom feil hvis de dropper det. Men jeg synes, jeg likte Monument, var det den heter, den låta. Likte du den? Nei, jeg synes det var usedvanlig kjedelig, og jeg føler at hele konseptet deres er oppbrukt etter første sangen de hadde i fjor. Nå blir det bare flaut, synes jeg, og de gjør akkurat det samme en gang til. Du synes det, ja. Ja, ikke sangen var spesielt interessant. De kommer ikke til å vinne. Nei, det man kan ikke bli flau hvis man hadde sendt deg videre i gang til, for sånn, ja, nå har verden hørt dette, og kom og gjør akkurat det samme en gang til, bare med litt annen melodi. Det synes jeg er pinlig. Ja, men nei, ja, jeg synes ikke det pinlig som et bidrag, for de flinke, de har en bra låt, og de flinke, men vi kan ikke sende dem igjen, det går ikke, og det kommer vi nok ikke til å gjøre heller. For da jeg enig med deg at det blir for likt sånn sett, men som et bidrag synes jeg det kult. De flinke, men nei, men det blir for likt. Jeg husker ingenting av den sangen, skjønner ingenting hva de drev på med. Det var bare sånn. ok, hva med Tix da? Og Tix er jo enda verre. Tix er jo som å høre The Kids med forelsket i læreren i 1980 et eller annet komme i en moderne, altså det Tix kan det med å lage det som er utelukkende norsk popmusikk. Det ingen andre land som kunne laget en sånn sang som det. For den er så norsk som det går an å få blitt. Og det er akkurat det verste jeg kan tenke meg omtrent innenfor musikk, er de der norske popsangene av Tix-typen. Jeg kan ikke sette fingeren på hva det er, men det er bare et eller annet med liksom melodien og alt som er bare så ekstremt. Gry Annike Jarlum / The Kids / et eller annet, bare i en moderne innpakning. Okay. Og jeg tror kanskje den første sangen jeg har hørt av Tix noensinne, for jeg aldri, tror aldri jeg har hørt Tix før. Jeg vet liksom aldri snakker om han, men jeg tror aldri jeg har fått med meg eneste sang av han. Men jeg synes det var, du digger jo sceneshow, og ja, det var kult, det var jo for seg gjort. Altså, men du, kan de, den sangen har kun appell til en liten subgruppe nordmenn. Det er sånn, har ikke det. Det som er verst, den har jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det fungerer utenfor Norges grense, for det er så norsk. Sånn ja, pinlig norsk. Kanskje. Altså, ikke det er litt som norske filmer på 80-tallet. Nå har sangen jo også på norsk, da. Men han har jo også, som han sa selv, han har en internasjonal versjon av den også på engelsk. Så jeg regner med at hvis det er han som vinner og går videre i Eurovision, så er det han som, så kommer han til å synge den på engelsk, regner jeg med. Men, altså Tix, jeg har litt sånn ambivalent forhold til Tix. I utgangspunktet så var jeg litt sånn, da Tix ble en greie, han begynte jo med disse russelåtene sine, så holdt jeg på å dø, for jeg syntes det var så grusomt. Og det er veldig mye inni meg som skriker, Og vil bare drepe det, fordi at det er så fælt når du begynner å masse, altså, fordi at i hvert fall de der låtene som han har laget, som er veldig sånn, det er sånn masseprodusert type musikk som du bare skriver og pumper ut på 5 minutter, trykker på noen knapper på PC-en og bare fyker ut til russen som bare pumper det av all, ikke sant? Og det er sånn, det er noe inni det der musikkhjertet mitt som bare blir sånn, nei, det er ikke lov. Det er snarveien, det går ikke. Og så klarer jeg liksom ikke likevel å la være å bare like Tix litt bedre og bedre, fordi at det er noe med han som jeg synes er helt ferdelig slitsomt og kjedelig. Men vi diskuterer ikke personen Tix, han er jo helt irrelevant. Men la meg snakke nå. Det er noe med han som jeg synes er utrolig irriterende, og samtidig så har han den skjermen, han har et eller annet som ikke hvem som helst har, og så da med hans karakter, altså Tix-karakteren, hele det han er,
på scenen og i altså, sin fremtreden, han så ekstra at det bare til å dø av, liksom. Så synes jeg jo det ganske kult. Altså, for jeg liker jo når folk går all out, når vi har damer med skjegg og når vi har menn med hvit pels og vinger. Altså, det jo, det sceneshowens kveld var jo ganske episk. Jeg synes jo faktisk det, at det var ganske episk. Fordi at det bare han bare gir full gass, og så bare kjører han på sin greie, og så det bare sånn, jeg står her i gull og glitter, og jeg Tix, jeg liksom verdensmester, og så det liksom bare noe, jeg må liksom bare ta med hatten og bare, ja, greit, så da du det, vær så god. Du får den, det helt greit. Det noe i meg som beundrer det, også i hvert fall fordi jeg vet at han har selv hatt mye problemer med å ha selvfølelse og alt det greiene der, og på en måte litt den underdog-historien da, så blir man litt sånn ekstra sånn, ja, det fint. Men uansett, bare rent, sånn holdt jeg på å si overfladisk, det showet, jeg synes ikke den sangen var så gæren. Jeg må innrømme det at jeg ble litt positivt overrasket, for jeg hadde sett for meg at sangen kom til å være mer sånn Tix. Men den sangen, den klarte jeg ikke å la være å like litt. Og det var nok kanskje fordi at jeg forventet at det skulle være mer en sånn sånn Tix-låt, og så var det litt det var litt mer ekte enn det jeg trodde det skulle være, og så liker jeg show, jeg liker det alt det ekstra, det gull og glitter og vinger, og det jo kjempekult med djevler og demoner og han som står der med disse lenkene, og så, det blir jo ikke, det er jo fantastisk. Ja, men du må, altså det jo kjempekult. Men det jo helt irrelevant hva han synes om Tix, for at når han kommer i en Eurovision Song Contest, det jo ingen som bryr seg om Tix har vært introvert og genert. Nei, det det ikke. Det men de ser en person som basically ikke skiller seg ut i det hele tatt for resten av gjengen, fordi alt jo ekstravagant i Grand Prix. Ja, men det, ok. Nei, det ikke helt enig. Og så er det en dårlig sang. Og så... Jeg synes ikke den sangen så dårlig. En av synes var kult var det BDSM England. Men han med englevinge er jo en klisjé. Jeg føler englevinge så oppbrukt når folk kommer med svære englevinge. Så er det sånn, oh, Jesus, finner på noe mer originalt. Det kult med de der BDSM-englene, for de hadde liksom en gjennomgående stil. De var svarte og liksom var mer kostymaktig. Men å se han i en eller annen svær pels og englevinge, det liksom bare sånn, why? Det var kul hvis han hadde stilt opp i jeans og t-skjorte. Det hadde vært spennende, synes jeg. Nei, for det jo... Altså, nei, det helt uenig. Det hadde vært en kontrast. Nei, det hadde ikke det heller. Fordi det også veldig prøvd i Melodi Grand Prix. Og i Eurovision så det veldig... Fordi at alle gjør noe for å skille seg ut. Alle gjør noe for å være det andre, det som de andre ikke er. Og det funker en enkelt gang hvis du gjør det kjempebra, og hvis du faktisk klarer å finne på noe originalt, som det veldig, veldig sjelden er. Og det litt sånn du ser på Lorraine da, første gangen hun vant med Euphoria. Hun fant en sånn greie som man ikke hadde sett før. Fordi at hun var så naken og rå i stemmen, og var barbent og løp rundt i et sånt eget sånt mystisk sceneshow, og hadde en fantastisk stemme. Så hun klarte å finne en sånn liten vei som vi ikke liksom helt hadde sett før. Men det å stå med jeans og t-skjorte på scenen med en gitar og være litt sånn jovial, det overhovedet ikke noe nytt. Men ikke det jeg sa. Men han hadde han heller ikke skilt seg ut. Rundt. Med ok, ja, nei. Englevinge så opprykt. Og Lorraine hadde jo vunnet om hun hadde satt rett opp og ned og sang i sangen. Men jeg føler at argumentet... Der var jo sangen så bra. Jeg føler at argumentet, det så oppbrukt. Det litt sånn... Det nesten ikke et argument lenger i når det gjelder Melodi Grand Prix og Eurovision, fordi at alt omtrent oppbrukt så x antall ganger. Det gjelder egentlig bare å finne en liten ny spin på noe som gjort før, eller sette noe ekstra opp på noe som... Altså, fordi at det jo litt av greia at alt prøvd. Det ingen som 100% originale lenger i denne konkurransen, fordi alt prøvd. Nærmest jeg kommer Island, for var det et år, to år siden? Hvilket år var det? Jeg så dårlig på årstall. Island med Sado, metal, elektro, rock-bandet sitt.
Det var jo helt fantastisk. Da holdt jeg på å dø inni meg. Det var helt fantastisk. Men det det kanskje det mest originale jeg har sett. Men utenom det så det jo... Ja, ok da. Conchita. Damen med skjegg. Men det en sjelden gang. Og jeg, selvfølgelig... Nei, Tix ikke der. Men jeg synes det noe, han gjør noe kult med at han bare tar den greia, og så bare tar den helt ut, og så bare, det litt den der, jeg gir faen, jeg bare kjører på med meg. Jeg synes det litt kult. Nå må du huske at Melodi Grand Prix og Eurovision, det handler ikke bare om låta. Ja, det en låtskrivekonkurranse. Men det bare egentlig en veldig liten del av hva det handler om. For den pakka har jo alt å si. Det veldig klar over. Jeg sier bare at Englevinge ble oppbrukt på 60-tallet en gang. Og det ikke så veldig originalt og gøy å se på. Men det ble jo virkelig paljettkjoler også. Men det jo om at man kan... Ja, men Englevinge har du liksom for du skal skille deg ut på et vis. Det synes jeg, å se på meg, kom her med Englevinge. Og sånn, ja, det har vi sett 1000 ganger før. Men det gjør jo... En paljettkjole bare når du er på deg. Hva med Australia da, som stod på lange ja, stilker? Ja, da snakker vi. Det noe av det beste jeg har sett. Det var faen meg helt episk. Og jeg holdt på å dø! Og det var helt forferdelig. Jeg klarte ikke å, hjernen min klarte ikke å bestemme seg om det var helt for jævlig, eller om det var helt fantastisk. Det var en kul sang, jeg. Nei, det var det ikke. Jo, nei, det var det ikke. Men det jo det mest fantastiske, originale, crazy greiene jeg har sett noen gang. Ja, det var originalt. Det var originalt. Vi har hatt noe lignende hvor det var et bidrag for en del år tilbake. Jeg husker ikke hvilket land det var. En mannlig det også var faktisk sykt kult. Fader at ikke jeg husker hvem det var. Mannlig sanger som sang med ekstremt lys stemme og hadde sto på et platå som hevet seg. Og så hadde han en lang kjole som bare da ble større og lengre og lengre. Altså, det var helt fantastisk. Helt fantastisk. Skal vi gå til noen av kommentarene, eller? Jeg har ikke sett på noen av kommentarene her enda. Jeg har smugkikket litt, da. Men, good evening, Europe. Altid en god start, altså. Erik er fan av BD Bell, det visste jeg. Mest fornøyd med Blåsmafian. Karline er positivt overrasket ved Keino. Hilsen sammen. Det bra, Karline. Erik, nå det vanskelig å vede hva de kommenterer for det. Vi jo... ja, ja. Det vanskelig å fokusere på melodien, som jo det Grand Prix egentlig handler om. Marie mener at Keino var best. Alexandra synger så sykt bra. Også veldig nysgjerrig på Tix sin sang på engelsk. Har ikke tro på den på norsk i en internasjonal finale, men kanskje på engelsk? Ja. Det er veldig populært også, da, å synge på morsmål. Det er liksom blitt en, det har fått en liksom oppblomstring igjen, det, hvor det litt sånn inn. Så man vet aldri, altså. Karoline sier at utenlandske fans var veldig begeistret for Keino på Twitter. Erik overrasker over at han likte Tix sin. Liker strukturen. Og ikke minst at den har en ordentlig refreng. Ja. Karoline mener at Tix er dyktig. Han har knekt noen koder. Mikael sier jeg helt enig at mye metall er banalt og pinlig. Det sier jeg som metalhead. Hører du forresten på noe i den sjangeren? Har det vært gøy å se deg gi din mening live på noen av mine favoritter? Jeg regner med å snakke til deg, da. Ja, du får sende det inn på tvilsomt med Kjomli. @gmail.com, eller sender de en annen plass du finner meg. Kanskje jeg kan høre på de. Kristian sier, hei, jeg håpte jorden skulle gå videre slik at du kunne ha metall i finalen, selv om sangen kunne vært bedre. Hvor viktig synes dere at variasjon av sjangere i MGP-finalen er? Jeg synes jo det viktig. Jeg synes det kjempekult med variasjon. Jeg er en sånn som er veldig, ønsker hjertelig velkommen til alle mulige sjangere. Jeg synes i utgangspunktet det veldig kult. Så jeg enig i det, at det hadde absolutt vært kult om vi hadde liksom metal i finalen, men det måtte jo ha vært et bra bidrag, og jeg synes jo ikke jorden var et bra nok bidrag, det synes jeg ikke. Flere her som enige at Blåsemafian var det beste i kveld, altså.
Er det MGP nå? Det det, vet du. Hva med dem som gikk videre sist, som ikke fikk gjennomføre på grunn av pandemien? Kan ikke de gå videre til muligheten åpner seg? Ja, for Ulrikke Brandstorp var jo den som vant norske Melodi Grand Prix i fjor. Med et fantastisk, og hun fantastisk flink til å synge. Veldig bra bidrag. Og så ble det jo avlyst, Eurovision Song Contest, den internasjonale, så hun fikk jo ikke vært med der. Og jeg også var veldig spent på det egentlig, hvordan det kom til å bli. Og sånn i starten sa de vel noe om at de skulle ha de samme, fordi at da jo på en måte den internasjonale blir jo da borte, og da starter vi jo på en måte på nytt igjen neste år, så hva blir MGP neste år da, og hva blir... Så jeg tror de, i utgangspunktet så tror jeg de sa et eller annet med at de skulle ha MGP i år, skulle være de samme artistene som i fjor, men at de kunne komme med nye bidrag, et eller annet sånt noe muligens. Eller at Ulrikke skulle få bidra til Eurovision i år, men med en annen låt eller et eller annet. Men uansett så endte det da tydeligvis med at de ville begynne på scratch, så de ville ha en ny konkurranse i år, og Ulrikke fikk tilbud om å komme rett til finalen, tror jeg det var. Hun fikk tilbud om å ha en låt med i finalen, men takket nei. Så sånn jeg har forstått det, så skal hun stå for pauseshowet i finalen i år. Så jeg skjønner, og det jeg skjønner det jo. Jeg skjønner at det liksom, at det må være utrolig kjipt for Ulrikke også, og liksom vinne i fjor, og skal liksom på vei til Eurovision, og så går det rett vest på grunn av pandemien, og så skal hun da på en måte prøve å vinne igjen i år, med litt sånn liten snarvei, ja, vi kommer rett i finalen, men du kan få lov å prøve igjen. Jeg skjønner at hun kanskje synes det ikke at det var det hun hadde helt lyst til. Jeg synes det jo rettferdig for alle parter, for at hun hadde hatt en fordel for de andre selvfølgelig, ja. Og ville vel mest sannsynlig ha vunnet, både av sympati og fordi folk kjenner sangen. Ja, mest sannsynlig så måtte hun ha hatt en ny låt da, ah, okay. men likevel. Men likevel, ja, det blir jo litt sånn rart. Hun kunne ha fått mye sympatistemme, og hvis du ikke hadde vunnet, så hadde du vært ekstra surt, liksom. Ja. Det nesten bedre å ikke vede om du ville ha vunnet, da. Ja, så den tricky, altså. Så den, men ja, så det ble i hvert fall sånn, hun fikk tilbudet, men da takket nei, så hun skal ha pauseshow i norske finalen, da. Så da får vi i hvert fall se henne igjen der. Kristoffer sier som stor Jorn-fan så blir jeg trist over hvordan Jorn humper og hopper rundt på scenen som en skikkelig gamle far med generisk metallpyro og vikingtema. Det noe med den der, de der eldre gutta i metalen, altså det er veldig harrig. Ja, men det er det jeg prøvde å si, at det er akkurat som at de kommer inn som om dette er noe nytt ingen har sett før i Grand Prix, men så er det sånn, jo, vi har sett dette før i Grand Prix. Så nå må du faktisk komme med noe som er liksom musikalsk veldig bra. Ja. De burde ha tonet ned, for jeg føler nesten veldig mye av det som har vært med liksom hardrock i Grand Prix, har vært veldig fokusert rundt kostyme eller vikingtema, eller det er veldig sånn... Liksom, tenker du på Rein Alexander fra fjor nå, eller? Ja, han er jo. Og det at han skal være med igjen i år er så smertefullt, men... Ja, ja. Sånn her. Det blir spennende å se. Marie fikk det heller ikke helt til med vokalisten, likte godt blåserne. Hun da sikter til Blåsemafian fra ja. Kveldens. Og Jarle mener at det er en låt som bokser jo flere ganger man hører den. Mm. Jeg tror jo det. Det tror jeg nok, helt sikkert. Det er tema setter det jo litt etter hvert. Jeg er bare litt mer redd for de som ikke hører sangen flere ganger. Mm. Roy er imponert over entusiasmen til Tone, men ikke min. Nei, men du er jo ikke en veldig entusiastisk person, sånn utad. Sånn generelt, da. Nei. Men det er jeg, så da føler jeg at da veier vi hverandre litt opp. Jeg gjør litt ekstra engasjement her, siden du er veldig flat. Ja, alle sier var Keinos låt i år veldig lik fjorårets låt. Ja, den er jo ganske lik. Det er Keino. Det er samme vibe. Erik mener at låten til Keino minner mye om Moonlight Shadow. Jeg hørte jo noen av de tendensene når jeg så Erik skrev det på Twitter.
Moonlight. Oh, ja. Den, ja. Og den Mike Oldfield, opprinnelig. Å oh, ja, var det det? Ja, jeg husker ikke låta til Keino godt nok til å liksom se den, jeg vet ikke. Ja, kanskje. Karoline sier det jeg likte best med Keinos låt i år, at det gir mye bedre plass til Alexandra. Jeg synes jo definitivt Alexandra den som burde få mest plass i det bandet. Hun har en fantastisk stemme. Definitivt den beste til å synge av dem. Jeg synes jo, nå husker jeg ikke navnet på de to andre. Han som rapper, han samiske. Tom Hugo heter han andre. Ja, stemmer. Jeg synes det veldig kult at de har med samisk rap, som sagt. Synes jeg veldig kult. Men han nok ikke veldig flink til å synge, på en måte. Der, han nok best på å rappe. Tom Hugo, er det han sørledningen, ikke sant? Ja. Han så flink, men det Alexandra som står som den på en måte lysende stjerna blant de tre. Det det ikke noen tvil om. Monisna. Jeg bare innom, for det var jeg subscribed. Nå skulle jeg ønske jeg hadde fulgt med på MGP. Har du ikke fulgt med på MGP? Det kommer flere delfinaler, så det bare å følge med. Ja, dette den første av mange, så da vet du hva du skal gjøre neste lørdag. Mats sier mainstream musikk er musikk det også. En som elsker Tix får jo de samme følelsene for låtene deres som en som elsker Marvin Gaye. Ja, det tviler jeg ikke på. Det kan godt hende det. Ja, det har jeg jo snakket en del om tidligere, at du, noen som liker Sputnik, de... Det er jo like verdifullt å like Sputnik som å like Dirty Loops, men... Det kommer litt an på hva man legger i musikk, da. Altså, hva er musikk, og hva er... Ja, for meg så blir det jo to skjell i verden, selvfølgelig. Men det er så stor forskjell. Det er liksom, ja, selvfølgelig folk får like akkurat hva de vil. Det er helt innenfor. Jeg er ikke noe imot mainstream musikk. Jeg elsker jo kommersiell pop. Ja, synes jeg hører mye på sånt musikk selv, jeg. Det er... Ja, alle sier Alexandra er fantastisk. Ja, det var noe kjent, og Moonlight Shadow, ja, slående likhet. Ja, vi hører den igjen, jeg, for å huske å tenke litt mer på det neste gang. Men jeg vet at når jeg så Erik skrev det på Twitter, tror jeg, så slo det meg akkurat der og da. Men nå har jeg jo glemt sangen, så. Karoline sier det er en grunn til at Tix er en av de mest selgende artistene i Norge nå, og han har også laget flere verdens hit for andre artister. Selv om jeg ikke hører på Tix selv, det er ikke helt min cup of tea. Men får mer og mer sympati og respekt for han, så da intervjuet hans på Lindmo. Nei, jeg så ikke intervjuet hans, jeg har ikke sett det, men jeg leste litt kort om det, bare jeg visste litt om det fra før, holdt jeg på å si, om han, men jeg synes det er veldig kult at han står frem og forteller sin historie, alltid fint, jeg liker det. Ja, men ikke det litt urettferdig rett før Grand Prix? Det var nok kaldt, kalkulert. Og det er vel det som er greia med han. Ja, han er en businessmann. Ja, men det er nok absolutt riktig. Erik sier varme opp med Grand Prix fra 1977 tidligere i dag. Anbefales ligger på NRK Nett-TV. Anita Skorgan vant som vanlig. Ja, var det ikke Anita Skorgan, så var det Jahn Teigen. Og var det ikke Jahn Teigen, så var det Anita Skorgan. Ja, de gamle. Det er mye gullkorn. Jeg synes det er så fantastisk. Og sånn, ofte å se på sånne klipp fra de gamle Melodi Grand Prix-slagerne, da. Hvor mange av de låtene som faktisk ble ordentlig kjent. For det er jo sånn, altså jeg har jo sett mye av det, men det er jo veldig, altså det aller meste da har ikke jeg sett, for det var lenge før min tid, liksom. Men det er jo mange av de låtene jeg på en måte har først senere skjønt at kom fra Melodi Grand Prix, sånne kjente låter som du har hørt når du var liten eller et eller annet, så bare... Er det en Melodi Grand Prix-låt? Herregud, det visste jeg ikke engang. Altså, jeg synes det er utrolig kult at det er så mye musikk vi har fått ut fra den lille, rare konkurransen vår. Og så er det veldig mye dårlig. Ikke så liten. Vår er ganske liten, men sånn internasjonalt er den ganske stor. Men det er jo gøy at det er så mye dårlig. Det er jo det. Jeg synes jo det er gøy. Dårlig. 17 grunn, sier de bra. Metallmusikerne vil jo aldri stille opp i MGP. Nei, det er noe med det at det er litt sånn sett på som... Ja, mange har liksom sagt at metal og den type musikk ikke har noe med MGP å gjøre, og at ofte... Hvem var det som nevnte det i dag? Var det...
Var det de jordenfolka, eller hvem var det? Det var i hvert fall en eller annen av de kristne som nevnte det, at det har vært liksom litt omstritt av det der å være med i Melodi Grand Prix, og det litt sånn Melodi Grand Prix, da blir du alltid stemplet som litt sånn hacky B-artist, eller... Men nå har du jo, i hvert fall i senere årene, vært... Så du må være litt forbi det nå, føler det så mange... Ja, det er, ja, men det er det, for at det, de senere årene nå er det jo faktisk veldig kjente, verdenskjente artister som har stilt opp, enten som, altså med bidrag, eller som har vært låtskrivere bak flere av låtene og sånn. Jeg synes jo det er veldig kult, så det begynner å bli en ganske anerkjent konkurranse. Det synes jeg er veldig kult. Jeg håper jo at det blir mer band og mer metal og mer av den type greiene i Melodi Grand Prix, at det blir en litt sånn... innenfor da, å være med. Det synes jeg er gøy. Erik spør, savnet dere publikum i salen? Jeg kunne ikke brydd meg mindre, jeg. Litt, det er jo sånn... Det er jo en sånn liten smule som mangler der, liksom. Jeg tenkte ikke over det, jeg. Unnskyld. Men jo, jeg tenkte over det. Men jeg tenkte egentlig mest for artistene. Så tenkte jeg at det må være litt sånn dølt å stå der uten publikum. Jeg kan tenke meg at det nok sikkert er stor forskjell. Men hvorfor tenke så mye over det? Det er som det er. Altså publikum, det er ikke publikum, det er bare sånn det er, på en måte. Selvfølgelig, har man publikum i salen, så er det jo, det setter en liten sånn ekstra stemningsspiss, men altså, sånn er det bare. 17 kroner, så jeg kan... Visste om alle kommentarer? Nei, aldri. Da er vi tilbake igjen. Han har nettet her, eller ruten. Det er herlig med nettet vårt, som aldri blir bra. Vi må få fiksa det nå snart. Men hva var det vi sa? Vi var midt opp igjen. Ja, det var 17 groden som... Ja, Tix. Nei, det var jo det samme som jeg sa i sted. Jeg synes det er nesten rart at NRK får lov til det. Ja. Ja, som sagt har jeg ikke sett intervjuet, men jeg har bare lest på en måte hva det dreier seg om. Og ja, det er alltid fint på en side at folk er åpne om sine kjipe sider i livet. Men ja, selvfølgelig. Men det der sammensurium med media og artister, der artisterne alltid har en rørende historie å si en måned før de skal selge et eller annet. Ja. Eller en uke før jeg skal selge noe, det er så... Ja, det er sånn det er vanskelig å ta det seg, sånn, er du egentlig, lider du av depresjon, eller har du bare plater du skal selge igjen? Ja. Og jeg begynner å mistenke, sånn, rent sånn korrelasjonsmessig, at det å gi ut album, eller delta i noen nye ting som artist, fører til at folk får psykiske problemer. Altså, jeg... For det er hver gang de skal gi ut noe, så får de tydeligvis depresjon, eller hjert. Men sånn helt, altså jeg tenker i utgangspunktet at jeg har ikke noen grunn til å tvile på Tix og det han forteller, på en måte. Altså, jeg har også fått inntrykk av ting jeg har hørt fra han tidligere, at han har hatt kjipe greier i livet sitt. Han har Tourette-syndrom og har slitt litt med Tix, det var derfor han kaller seg for Tix. Fordi han ble mye mobba for det og sånn, og han snakket jo tydeligvis i går på Lindmo om at han har vært veldig deprimert og slitt med selvmordstanker og sånn. I utgangspunktet så tenker jeg at det er kjempebra at man snakker høyt om det, og at man kan være åpen om den type problematikk, synes jeg er kjempeviktig, selvfølgelig synes jeg det. Det er veldig bra. Men, ja, så nå vet jo ikke jeg om det er noe... Det jeg tenker på, eller lurer på, er om det er på en måte noe bevisst som Tix har valgt selv. Er det liksom sånn, han tenkte at ja, vi gjør det nå rett før MGP, fordi at da får jeg ekstra sympatistemmer. Eller om det er NRK som har tenkt på det, eller om... For du kommer på en måte ikke unna det, og det synes jeg er litt synd egentlig, fordi at det for meg så gjør det litt billigere. Og siden det, i utgangspunktet, det som jeg tenker da, så er det på en måte en ekte historie, og det er helt sikkert ektefølt fra Tix sin side, men at det tar litt vekk fra det, når det kanskje føles som et litt PR-sønt da. Jeg tviler ikke på at han snakker sant, jeg tviler ikke på at han har hatt det vanskelig og alt dette her, men igjen,
Det er noe kynisk, uansett hvordan du vrir venner på det, så er det alltid kynisk når artister kommer ut med det tilfeldigvis akkurat når de gir et nytt album som skal ut. Mm. Om det er artisterne, det er vel manager og PR-avdeling og sånn som passer på å sende ut liksom melding til mediene at nå, ja, om jeg nå på gang, er dere interessert i å ha som gjest på et eller annet, så må man jo finne et eller annet å snakke om, og så blir det jo gjerne det da, fordi det er for presseoppslag. Så det er jo ikke noe med Tix å gjøre, at vi ikke bare han er genuin sånn sett. Men uansett hvor genuint det er, så er det jo fortsatt kalkulert. Det er nok det. Det er litt sånn synd, altså. Så ønsker de kunne ha kommet ut og vært ærlig og snakket om problemene sine, bare sånn uten at de hadde noen ting de skulle selge. Det, ja. For hvorfor ikke? Det er jo ingen grunn til å ikke snakke om det på alle andre tidspunkter enn akkurat en uke før du har et nytt album, liksom. Og det, men det er jo som, jeg ser Caroline også kommenterer her nå, husker dere MGP i fjor, da var det triste historier på alle presentasjonene av artistene. Det ble slitsomt. Og det er jo litt sånn typisk, for det er jo veldig inn å ha en underdog-historie. Fordi at vi er veldig glad i underdogs, vi er veldig glad i å heie frem de som har hatt det vanskelig. Så hvis du kan stå frem på en presentasjon, artistpresentasjon, og si at jeg kjempet meg gjennom depresjonen, jeg hadde det så vanskelig, nå, så fant jeg musikken, jeg fant lyset, nå er jeg på vei liksom, ut av det. Og det er en sånn seierhistorie som liksom alle elsker, og det, da vil du liksom få noen ekstra stemmer bare for det. Du vil liksom bli ekstra likende på grunn av det. Og så klarer jeg ikke helt å liksom si at det er feil heller. Det er jo fint, altså, det er jo riktig det også. Man skal jo gi de kredd, de som har jobbet seg gjennom dritten, for all del. Men det er jo veldig trist når det blir brukt på en sånn kynisk måte, det synes jeg, og spesielt også da den effekten med at folk blir litt metta på det. Og jeg kjenner jo at jeg blir litt sånn ofte sånn selv, at når jeg sitter og får presentert den ene triste historien etter den andre, så blir jeg litt sånn, vet du hva, jeg har ikke noe, det blir for mye, det blir jo rett og slett tom for empati til slutt, for at det blir litt for mye, for litt for dumt. Det synes jeg er litt synd, for da det ødelegger liksom alt. Men for det er liksom gjerne sånn som du ser på Idol og sånn, alle de Idol-audition, når de skal presentere folk, så har de alltid en eller annen person som har dødd, som inspirerte dem, eller et eller annet kjipt de opplevde i livet sitt, som de kjemper seg gjennom. Og det er sånn, ja, men det er helt fantastisk, supert, den historien som vedkommende har, og det å kjempe seg gjennom noe sånt vanskelig i livet, og komme seg ut av det på en god måte, og bruke det som en katapult ut i noe som kan være bra, er helt supert. Og så blir det bare helt bæsja på av at de liksom sper på med det hele tiden. Så blir du helt apatisk til slutt. Det synes jeg er en uting. Espen, vi snakker om Melodi Grand Prix selvfølgelig. Nå må du ta det sammen. Nei, Melodi Grand Prix livestream. Da regner jeg med at Espen ikke har sett på kveldens første delfinale. Kveldens første delfinale, er det flere i kveld? Ja, så det var Grand Prix. MGP. Jeg hadde ikke hørt noen av sangene på forhånd, og det skal jeg ikke gjøre på de andre heller. Nei, jeg hadde heller ikke det. Jeg liker å bli overrasket. Jeg har vært litt sånn opp og ned på det, egentlig. Noen år så har jeg på en måte... Ja, så for meg så kan det være litt begge deler. Jeg har noen år hvor jeg sluker alt på forhånd, og sitter og har hørt alle låtene flere ganger og kjenner dem litt. Det kan være litt kult det også, på en måte, fordi at når du da får se det live, så kan det snu veldig. Eller det kan bekrefte noe du allerede digger og gjøre det enda bedre. Eller, ja. Det kan ofte være stor forskjell. Og så er det sånn som i år har jeg ikke hørt noen ting. Jeg har nesten så jeg ikke vet hvem som er med i det hele tatt. Ikke hørt noen av låtene på forhånd. Og det er også kult fordi at da går du inn med liksom fresh mind og får et første inntrykk med en gang. Og det har sine fordeler det også.
Ja, det Erik spør jo, hørte du mye på sangene på forhånd, Tone? Ja, da har jeg svaret nei, i år har jeg ikke hørt på noen ting på forhånd, i det hele tatt. Så jeg så, eller hørte alle låtene for første gang i kveld, da jeg så delfinalen. Hva med dere der ute? Hadde dere hørt det på forhånd, eller hørte dere det første gang i år, i kveld? Hvem av deres Eurovision Song Contest favoritt gjennom tidene? Nei, det går ikke! Nei, det vanskelig. Å, herregud! Nei, det for vanskelig. Nei, det går ikke. Jeg har ikke, jeg har ikke én. En favoritt? Nei, det går ikke. Jeg har så mange favoritter. Jeg føler at jeg har sånn kategorier av favoritter. Det sånn, de nye, litt moderne, de der seriøse favorittene, som sånn de låtene jeg hørte på mange ganger etterpå, som jeg bare digger og synes jeg dritbra. Ellers er det de der, kanskje noen av de klassiske, som bare sånn legendariske, som du bare aldri glemmer, som bare helt forferdelige, morsomme, grusomme, men helt fantastiske. Som, altså, det så... Det jo det som så gøy med Melodi Grand Prix og Eurovision-verden, at den så bred og kompleks. At der har du liksom alt, alt å kose deg med. Hva har du for favoritter? Har du noen du kommer på? Jeg må jo si at noen av mine høydepunkter, det så mange flere, men jeg kan ta noen av de jeg husker. Conchita, damen med skjegg. Fantastisk. Jeg synes det var helt fantastisk. Veldig kul greie. Veldig bra låt, veldig bra stemme. Det er en av mine favoritter. Den har jeg hørt flere ganger senere på den låta. Den digget jeg, den låta. Loreen med Euphoria, også en kjempefavoritt. Synes jeg er utrolig bra. Hvis jeg skal ta noen av de eldre, noen som på en måte alltid liksom går i hodet mitt, som ikke kan påstå at det så veldig bra, men som jeg aldri glemmer, det Romeo. Kjetil Stokkan. Ja, og den legendariske dansen hvor de hopper etter hverandre. Romeo! Så den Men drag queen, så. Den er helt fantastisk på verst slash best mulig måte. Og sånne bidrag det jo mange av i Melodi Grand Prix. Og det er jo noe av det jeg elsker med Melodi Grand Prix, er jo de bidragene hvor du bare sitter der og bare er. Jeg tror min første Grand Prix min er Ambition Frieden med Nicole. Når var det da? Nei gud, den vet. Den var slutten av 70-tallet. Jeg vet ikke om jeg husker. Og så er det denne Halleluja, som vel var Israel sitt bidrag, vel, eller noe sånt, som vant. Jeg husker ikke hvem det var som fremførte den. Men det sånn jeg bare husker fra min barndom. I den tiden hadde vi jo selvfølgelig bare en TV-kanal, og jeg satt jo med kassettspilleren foran TV, og liksom spilte inn hver sang, trykte record og stopp, og sånn, så jeg kunne høre på dette på. Ja. Og denne husker jeg digget den der Ambition Frieden så himla, så jeg måtte gå og kjøpe den på kassett. Så jeg, en gang vi skulle på ferie, sommerferie, så i det vi kjørte hjemme i forhold, for meg ble det alltid sånn bilferie der vi kjørte nede ved Danmark og Europa og sånn. Og så stoppet vi på Texacoen på Tonstad, og så sprang jeg inn, og så hadde de en sånn Grand Prix-kassett med Ambition Frieden. Så kjøpte jeg den, husker jeg, så kunne jeg høre på den i Walkman, men det var bare uoriginale versjoner. Sånn var det i den tiden, at det var nesten umulig. Jeg tror ikke de hadde lov å gi ut originalversjonen. Så når de kjøpte sånn Grand Prix-kassetter, så var det alltid bare en form for cover-versjon. Og det var så skuffende, husker jeg, når jeg kjøpte den kassetten, og så var det ikke liksom originalen som var på den. Ja. Jeg husker jeg hadde det samme med det var noen sånne CD-er som, ikke Hits for Kids, men det var noe lignende, hvor det var sånn, først så fikk du liksom først så fikk du originaltracket, og så fikk du instrumentelle versjonen etterpå, så du kunne synge med, eller så kunne du synge selv, en karaokeversjon, basically. Og jeg husker, jeg synes det var dritkult, for jeg elsker å synge, ikke sant? Det var kjempekult, og da kunne jeg synge karaoke og sånn. Men så var den originalversjonen, var jo ikke originalversjonen, det var jo noen dårlige kopier som sto og sang karaoke selv, og da var det jo bare helt nedtur. Eller så husker jeg det jeg husker fra min oppvekst, sånne klassikere, det jo Diggi Lo, Diggi Løy, med Harry's.
Og så er det jo Carola med Fanget av en stormvind. Ja. Synes jeg jo fortsatt det er ganske fantastisk. Ja, det er, ja, ja. Og så For vår jord, som Erik skriver her. Jeg er jo en med Caroline Kryger. Det, oh, ja. Den likte jeg så godt, for at, den kom vel når jeg var ja, tidlig i 10 år eller noe sånt. Og da husker jeg at meg og Eisa var veldig forelsket i en nabojente, som også spilte piano, begge spilte piano, og vi drev og spilte den sammen, og sang duett, og jeg kjørte på. Mm. Så jeg husker vi alltid drev og prøvde å synge For vår jord, mm. som jo er sånn, ja, passer med to personer som synger litt sånn duett. Ja. Nei, altså, jeg husker ikke så, jeg tror min all-time favorite er nok kanskje Euphoria. Jeg føler jo det er den beste sangen som jeg var med i Grand Prix noen gang. Ja, den troner ganske høyt, vil jeg si også. Den gjør det. Jeg likte også veldig godt. Jeg også er en av de som synes at det var veldig kult når Australia fikk være med. Det er litt sånn omstritt Australia, fordi vi er med. Dette er jo ikke en del av Europa. Men det som er så kult da, med Australia er at de er jo så ekstremt Eurovision-fans i Australia. De elsker Eurovision. De sitter jo oppe midt på natta for å se på dette her hvert år, eller tidlig om morgenen, eller hva det blir. Og de elsker det jo. Og så er det så kult at etter at de fikk være med, så har de jo sendt bare noen av de mest fantastiske bidragene. Og jeg husker et av mine favorittbidrag er det andre bidraget som de sendte ever. Det er jo Sound of Silence. Som bare er en helt fantastisk låt med en helt fantastisk artist. Nå har jeg helt glemt hva hun heter. Hva heter hun? Hun heter... Dette er så utrolig kjedelig at jeg har så dårlig hukommelse. Men, jeg vet ikke i hvert fall. Ikke se på meg. Se på Google. Se på Google. Google knows. Google. Ja, for at vi ligger så langt etter chatten her. Da, ja, det går ikke så fort. Okay, jeg tror jeg får det til. Jeg ser meg rekke først. Espen sier min favoritt er faktisk Daddy Freyr. Think About Things fra i fjor. Men jeg husker ikke så mange... Dami Im. Vi får se. Ja. Ja, det har vært noen fantastiske sanger de siste årene, som jeg stort sett ikke vet hvem jeg er. Men når jeg har sett dem plutselig igjen, så tenker jeg, shit, den her var egentlig veldig bra. Men jeg husker det jo aldri. Men det er jo, altså, og Eurovision, nei, Eurovision, Australia, tok det jo kjempe på alvor da de begynte å sende bidrag. De tok jo noen av de største artistene i landet sitt og sendte med en gang. Så det, og det, Dami Im og han som var med første året, som også hadde et veldig bra bidrag faktisk, som jeg heller selvfølgelig ikke husker hva heter. Han heter... Han hadde jo en hitlåt her i Europa også. Hva hadde han hit for noe da? Roy sier, husker du ikke Johnny Logan Bucks Fizz? Da Gunnar, og La det svinge. Det er jo mulig å selvfølgelig ikke huske å La det svinge. Jeg husker jeg bodde jo i Kenya når de vant. Så vi fikk det egentlig ikke med dere helt. Jeg bare husker jeg så et eller annet. At Norge hadde vunnet Grand Prix. Men det ble liksom ikke helt det samme når vi var i Kenya. For da hadde vi ikke fått sett det på TV og sånn. Det var ikke tilgjengelig der nede. Johnny Logan husker jeg jo selvfølgelig. Han var jo selvfølgelig en evig klassiker. Bucks Fizz, jeg husker jo navnet, men jeg kan ikke huske de som artister og hva for en sang de hadde i farten. Ja, uansett, det jeg skulle frem til var Guy Sebastian. Da Australia var med i 2015 for første gang. Guy Sebastian, Tonight Again heter den låta. Han hadde jo også en hit her i Europa. År før, eller noe, tror jeg. 2014, muligens. Men de har jo virkelig sendt noen veldig flinke artister. Thomas synes det er helt latterlig at folk stemmer på en blæsekvintett i MGP. Tragisk. Nå var det ikke en kvintett. Nei, det var en trio. Men nei, jeg synes jo det var den beste i kveld. Men
Alt i alt var han ikke fantastisk, men... Nei, jeg synes definitivt han var den beste i kveld. Den vinner ikke hele pakka da, tror jeg. Og den vinner nok ikke, men jeg synes definitivt den var den beste av kvelden. Store spørsmål hva ville skjedd hvis USA hadde blitt med i Eurovision? Nei. Det var ikke spørsmålet. Hva hadde skjedd da? Det bare krasjer i hele hodet mitt med en gang. Det hadde, hadde de vunnet hele... hvert år, eller hadde de ikke gjort det så bra, tror du? Kanskje, men det hadde... Nei, det hadde ødelagt hele konkurransen. Jeg føler at mye av det som gjør Eurovision til Eurovision er at det er en europeisk greie. Den er på mange måter veldig europeisk. Og jeg er litt redd for at hvis USA skulle fått være med, så hadde de nok krevet å få en litt for stor del av kaka, uten tvil, fordi de nok hadde bidratt ganske mye økonomisk, og da hadde de nok satt ganske høye krav til en del av kaka, og så hadde det nok ikke blitt det samme noen gang igjen. Så nei. Jeg tror de hadde mistet all europeisk sjarm, tror jeg de hadde mistet det, rett og slett. Ja. Men det har blitt veldig utvannet tross alt. Jeg mener, nå kan du synge på engelsk, det kunne du ikke før. Nå må du ikke lenger... Du kan synge på engelsk, ja. Ja. Men ja, nå, men du må jo ikke. Det er jo fortsatt mange som velger å ikke gjøre det, heldigvis. Det er veldig kult. Ja. Men nå kan du ha singback, det kunne du ikke før i tida. Nei, du kan ikke det. Ikke på liveshow. Hæ? Ikke playback, men singback, altså at de synger, men at du har musikken på tape, alt og si. Ah, ja. Før er all musikken er jo spilt live i studio. Ja, sånn er det. Mm. Og så er det jo begynt å inkludere det, sånn som Australia og sånn, så det er jo liksom hele tiden grensene blir jo flyttet hele veien for å gjøre det mer og mer kommersielt. Ja, og det er jo veldig sånn kontroversielt også det med at Australia fikk lov å være med, ikke sant? Men det er klart at selvfølgelig skjønner jeg jo at de hadde, at for Eurovision Song Contest så var det jo et økonomisk bidrag som nok kom godt med, ettersom Europa kanskje ikke hadde den mest stabile, gode økonomien, i hvert fall mange av landene, så tenker jeg nok at det bidraget som de da får fra Australia nok kommer veldig godt med. Det er det ikke noen tvil om. Men, så kan man jo mene, selvfølgelig så er det litt sånn, ja, de er ikke en del av Europa, selvfølgelig så er det litt sånn rart, men... Ja. Men det samme kan en jo si om mange land. Jo. Aserbaidsjan er vel ikke teknisk sett en del av Europa. Det er vel strengt tatt kun politisk europeisk. For eksempel. Thomas mener at latterlig for meg betyr at jeg ikke synes den var en MGP-låt som vil ta av i Eurovision. Mm. Hva er en MGP-låt for deg, Thomas? Jeg vet ikke, jeg synes jo det er en del originale ting som ofte når opp, så sånn sett så tenker jeg det er en viss mulighet, selv om jeg tror ikke at de vinner hverken norske finalen eller enda mindre den internasjonale eller europeiske. Nei, sånn generelt så synes jeg egentlig alt av musikk i utgangspunktet er velkommen til å være med. Jeg synes det er kult med å ikke diskriminere på sjanger, men det er klart at noe funker bedre enn andre ting, det er det ikke noe tvil om. Marie sier Fuego av Eleni fra Kypros, som kom på andre plass i 2018, er fast på min festspillliste. Faktisk, den har vært fast på en sånn partyliste for meg, og den er veldig kul. Den er litt sånn, ja, jeg er enig i det. Den er en glad låt. Den hadde de også med helt i starten på kveldens delfinale. Hadde de litt av, jeg vet ikke om det var noen andre enn meg som merket at det var litt Fuego i bakgrunnen helt i starten der. Karline sier de skal jo ha en egen EC i USA, og Erik skal de kalle det ESC, altså Eurovision Song Contest i USA også. Det tviler jeg veldig stert på. Det er det vel litt for patriotiske til å klare. Jeg tror det de kommer til å kalle det i USA, det er World Song Contest, altså det er kun Amerika som er med. Ja. Det hadde... Det hadde vært on point. Det hadde vært ganske typisk. Remitten sier, hvordan var det egentlig? Har EC en regel om at man må spille playback? Reglene er sånn at du vokalen må være live.
Men musikken kan være playback, og det er jo litt også fordi... Men må vel musikken være playback? Kan du egentlig stille av instrumentet? Nei, det tror jeg ikke. Tror ikke du kan det? Nei, jeg tror ikke det. Men før måtte det jo være live musikk. Ja, men det blir jo litt vanskelig når du får sjanger som elektronisk musikk og sånne ting, så blir det jo ganske litt sånn vanskelig, selvfølgelig. Og fort litt komplisert. Men vokalen må være live. Og det er jeg veldig glad for der får vi ofte noen ganske sure overraskelser innimellom. Karoline sier det skal hete American Song Contest. Skal avholdes i år during the holiday season. Ja, ja, ja. Vi får ønske dem lykke til. Det blir sikkert... Jeg tenker at de trenger det, for de har jo allerede Idol. Ja. American Idol, og det er jo liksom basically... Dette er jo et konsept til de kan tjene penger på det. Ja. Espen spør, skal hele Amerika være med, eller bare USA? Ja, godt spørsmål. Jeg tenker utgangspunktet... Det er vel ikke noe annet land enn USA, i USA? For amerikanere som bor i USA, så er det vel bare ett Amerika, det er USA. Ja. Tror du kunne ha delstatene, sier Karoline. Ja, det er nesten at det ikke det konseptet har vært eksistert tidligere, at det ikke er en sånn sangkonkurranse der alle delstatene stiller med sine... Det føles jo veldig naturlig. Men det er jo, absolutt kult konsept, det. Det er jo, hadde vært, se for deg en norsk versjon av det, hvor alle ja, nå er det ikke så mange fylker igjen da, ok. Alle kommunene blir litt mange, kanskje. Men alle fylkene kan få sende en representant. Det hadde jo vært ganske gøy. Jeg ser for meg at det kan bli en kul konkurranse i det i USA hvis alle statene sender sitt bidrag. Det er klart at det er noen trender man fort kan se da. Jeg tror det blir mye... California vinner hvert år. Det blir mye country og bluegrass og sånn. Og, ja, det hadde vært... Ja, det er sikkert kjempegøy det. Thomas mener, men tror det er godt håp for Norge i år i finalen, uansett hvem det blir. Men der får vi håpe fagjuryen er like enig med folket. Jeg må jo si, den der jurymodellen eller stemmemodellen er frustrerende. Ja, det synes jeg. Du kunne jo basically bare kutte ut folkejuryen, for det er jo ingenting å si med de poengene til siden. Nei, jeg synes det er litt synd at de har valgt å gå inn på den. Personlig så synes jeg at det, altså... Jeg er inntrykk av at de gjør det på en måte bare for at det skal bli mer spennende, fordi at folk synes ofte at når du nærmer deg slutten av avstemmingen i Eurovision-finalen, så ser du så fort trenden i hvor du går, så du fort kan liksom se hvem som er vinneren og sånn. Men ja vel, altså, nå skal de komme med et sånt system der plutselig alt kan bli snudd på hodet på slutten. Det synes jeg ikke er spesielt gunstig. Nei. Det føles egentlig bare litt sånn urettferdig, for du har ofte liksom noen du kanskje heier på, og så blir det litt sånn kaos. Det blir liksom en twist på slutten som jeg føler at ikke helt har noe der å gjøre. Nei, jeg synes det er litt sånn rart. Jeg synes det er rart. Jeg likte det bedre sånn som det var før, men sånn, det får vi ikke gjort noe med. Erik sier det har jo vært perioder i norsk MGP-historie hvor hver region nominerte hvert sitt bidrag. Det var det vel frem til ganske nylig. Det var bare de par siste årene det ikke var sånn, ikke det? Ja, nei, det er jo en stund siden vi sluttet med det. Men når var det da? Selvfølgelig sist jeg så på Grand Prix, så var det sånn. Nei, det er en stund siden. Jeg er litt usikker på akkurat, faktisk. Jeg har faktisk glemt. Det er noen år siden da, altså. Er det det? Jo, det er det. Ja,
Er det mer Grand Prix-entusiasme her? Det er kult at vi har noen som vil sitte og være med på en Grand Prix-nasj med oss i kveld. Synes du det er hyggelig? Ja. Kanskje vi blir nødt til å gjøre dette her neste lørdag? Kanskje vi blir nødt til å gjøre dette etter hver eneste delfinale? Erik sier jeg snakker om 70-tallet, men mulig det var senere også. Det er mulig jeg blander det med at de hadde juryer i forskjellige landsdelene som stemte. Ja, sånn. Ja, da tror jeg vi snakker om to litt forskjellige ting, ja. Muligens, jo. Det, ja. Jeg gleder meg til Grand Prix, for jeg synes de siste årene så har det jo faktisk vært en del veldig bra, tenker på en Eurovision Song Contest, det har vært en del bra bidrag. Ja, jeg synes, når jeg sier i fjor, men det blir jo på en måte 2019 da, men sist 2019 synes jeg var veldig bra, da var det mye bra. Ja, det var det. Jeg håper jo nå at siden det har vært, siden 2020 ble avlyst, så håper jeg at det føles jo litt som om folk gir litt hjerne nå, når det endelig på banen igjen, og folk kanskje har spart opp litt budsjetter fra fjoråret, eller hva man skal si. Litt sånn folkefest-energi. Hva er det landet det skal være i? Hæ? Hva er det landet det skal være i? Det skal jo være i... Nå står det helt stille på meg. Hæ? Jeg husker ikke hvem som vant deg sist. Jo, det... Nei, det... Jo, men det... Hæ? Nei. Det bare ventet, så kommer de i chatten. jo, men... Nederland, ja. Var det den der flygelduden som vant sist? Nei, hæ? Nei, det var jo før han vant. Hvorfor tenker jeg på... Duncan Lawrence, var det han som vant sist? Jo. Åja, jo, selvfølgelig. Ja, Nederland. Ja, Rotterdam. Fordi jeg tenker Amsterdam, og så var det sånn, nei, det var ikke Amsterdam. Og så, ja, stemmer. Rotterdam. Rotterdam. Det var det det ble. Ja, Nederland. Hva er det? Ja, for Holland og Nederland er det som er det samme, ikke sant? Ja. Amsterdam. I praksis. Rotterdam. Ja, men det er vel ikke egentlig det samme, men... Er det ikke det samme? Nei, det er vel en subtil forskjell på Holland og Nederland, tror jeg. Ja. Uten at jeg helt husker hva det er. Ja, Rotterdam. Jeg husker ikke hva som er greia med at det ble Rotterdam og ikke Amsterdam. Men det skal i hvert fall være Rotterdam, ja. Takk, Erik. Irriterer meg veldig når min hjerne slips away. Holland er en region i Nederland. Men er det ikke en del... Heter ikke Nederland Holland på en del andre språk? Eller husker jeg helt feil nå? Sier det ikke Holland? Sier det bare Holland and the Netherlands? Ja, jeg tenker ikke nødvendigvis bare på engelsk, men bruker de ikke Holland som... Eller var det kanskje bare før, eller husker jeg helt feil? Holland ble et veldig rart ord når jeg begynte å se på den. Holland. Ja, nei, jeg er litt spent. Jeg er litt spent på i år, og jeg håper at det blir bra. At det blir et sånt Eurovision til, hvor det er mye bra bidrag. Det er så kjedelig å sitte der når du ikke vet hvem du skal heie på en gang, for at alle er det som er. Det eneste vi må komme vekk ifra nå, det er den der gamle regelen med de her fem landene som har veto rett alt om seg, som er automatisk med i finalen. Åja, men det kommer de ikke til å gjøre om på. Nei. Det er det eneste som henger igjen i for gammelt denne, som jeg synes egentlig er veldig utdatert. Jo, men det er jo fordi at de betaler såpass mye av kaka da, at de får noe igjen for det, liksom. Norge er jo så mye penger, vi burde betalt mer av kaka. Bare sikre ikke blant hvert år. Ja. Er du spart inn igjen på å slippe å arrangere de her... Nei, den vil ikke slå på uansett. Espen sier nei, men en del andre land bruker Holland feil. Engelsmenn for eksempel bruker ofte Holland, men det er fremleis feil. Ja, jeg tenker, for på engelsk sier man også Netherlands, men jeg tenkte på mer sånn, altså her i Europa er det ikke, jeg vet ikke om dansk, svensk, eller...
Eller sa vi Holland da jeg var liten, liksom? Eller noe sånt? Eller husker jeg helt feil nå? I don't know. Amsterdam, Rotterdam og hovedstaden Den Haag i Holland. Åja, så, åja, ok. Hei Gud, nå har jeg tydeligvis veldig liten peiling på Nederland. Kanskje en definisjon her. Ja, hva det står? Nederland ble tidligere kalt Holland, men dette er egentlig kun navnet på provinsene Nord- og Syd-Holland, som ligger i området ved kysten mellom Iselmeer og Zeeland. Dette var i en periode det dominerende området i de nordlige Nederlandene. Ja, men så da var det sånn at vi kalte Nederland for Holland før? Gjorde vi ikke det? Ja. Jeg mener, husker jeg sa Holland da jeg var liten, liksom? Jeg ser Aftenposten hadde en artikkel om at Nederland vil ikke lenger kalles Holland. Ja, hehe, ikke bedre. Regjeringen mener det bedre for landets omdømme at bare Nederland brukes. Mm. Så regjeringen bestemt at de skal ikke lenger kalle seg Holland. For det jo egentlig Nederland som det korrekte. Ja. Har du vært i Nederland? Ja. Hvor i Nederland har du vært? Nei, det husker jeg ikke. Du husker ikke? Nei, det var bare når jeg var liten. Ikke Amsterdam, liksom? Jeg var på telttur på en av bilferiene, så kjørte vi ned. Oh. Kjørte gjennom Holland, campet på en eller to campingplasser. Så bare med innom Amsterdam, mener jeg, og husker så vidt. Mm. Da var jeg jo bare sikkert 28 år gammel eller noe sånt, jeg husker ikke. Jeg har vært i Amsterdam et par ganger, men det er mange år siden nå, altså. Veldig hyggelig by. Jeg har veldig lyst til å reise til Bergen der nå snart, i voksen alder. Bare tar en tur nå til helgen. Neste helg, kan du ikke gjøre det? Det er så populært med sånne utenlandsreiser nå. Det er stadig vekk at de drar til Dubai og alt mulig nå. Ja. Det er så populært. Kan ikke vi bare gjøre det alle sammen? Kan bare unnskylde deg. Da tar vi oss en Dubai-ferie nå. Kan vi ikke bare gjøre det? Jeg måtte lage litt content til YouTube-kanalen. Vi kan unnskylde med at vi skal ta en livestream. Mm. Vi må nesten dra til Dubai, for vi skal gjøre en livestream derfra, nemlig. Trenger det som content til min kanal. Ja. Nei, men ja, hva tenker du om, var det en grei start på MGP-sirkuset? Ja, jeg synes jo kveldens delfinale var helt ok. Jeg synes ingen av sangene var fantastiske, men det var heller ingen av de gjorde meg sånn skikkelig pinlig berørt. Nei. Så det var liksom helt sånn ok nivå på alle, og så var det... Kunne vært verre. Kunne vært verre. Ja. Ja, det er enig, og det sier jeg nesten med et litt sånn trist fortegn. For det kunne jo vært verre. Det hadde vært litt gøy om det var verre også. Så jeg er jo en av de som synes at det er jo virkelig kulest når det er noen bidrag som du bare må le litt av. Og det er jo derfor jeg alltid må se delfinalene av Eurovision også. Det er jo noen som på en måte bare synes at delfinalen er ikke noe spennende. De går rett til bare å se finalen, den internasjonale finalen. Men da går du glipp av så mye. Det er jo de beste bidragene. Det er jo de som er der i delfinalen, de som ikke kommer videre. De sender altså så mye rart ofte fra disse forskjellige landene i Europa. Og det er helt fantastisk å se på. Jeg er litt delt i meningen om hva jeg synes om den måten de gjør det på nå, om at du har fikk det fire eller fem delfinaler. Nei, jeg pleier å være to. Er det bare det? Jeg pleier å være to delfinaler, og så en finale, ja. I den internasjonale konkurransen. Ja, i den internasjonale, men jeg snakker om den norske. Nå mente jeg den internasjonale, altså. Ja, det vet jeg, men i den norske. Den norske, ikke pleier å være så mange som det er i år. Det er rekordmange bidrag, så de har tydeligvis spart litt fra i fjor. Men, nei, i Norge har det vært stort sett fire, kanskje. Ja. Savner de gamle dager når du hadde en norsk finale, og så var du ferdig med det? Ja, de hadde jo det også, var det fjor da, eller året før, hvor de bare kuttet delfinalen og gikk rett til finalen. Det har jo vært egentlig det de har gjort
de seneste årene. Men det jo noen som synes det litt kjedelig også. Jeg synes jo også det litt kjedelig, litt, nettopp fordi akkurat det jeg sa, at det litt gøy å se de bidragene som ikke kommer seg noen vei. Det jo helt fantastisk god underholdning. Jo, men det blir jo, jeg tror ikke det var noe flere bidrag, nei, færre bidrag om det hadde hatt en finale, for det jo tross alt bare 16 artister som blir med totalt i fire delfinaler. Jo, men, det har ikke blitt å være så mange bidrag. Når det har bare hatt en finale, så har det vel vært... Det kanskje 10? Ja, noe sånt. Ja, det klart, så vi får jo med litt mer. Men det klart, det koster jo også mer penger da. Karoline sier at neste gang så det Stavanger og kameratene. Ja. Det hørte jeg noen rykter om. Nå, det har jeg sett live, faktisk. Var det det du drev å kikke på i sted? Ja. Du skulle drive og kikke på de. Fordi jeg har jo som sagt ikke kikket egentlig noe særlig på hva... Nei, det var ikke der, vet du. Det var ikke der heller. På hva disse bidragene er, hvem det er. Jeg har ikke lyst til å høre på de, men jeg har jo fått med meg noe om hvem som er med, da. Det har jeg. Men Stavanger-kameratene, da ble jeg liksom, hvem er det? Fordi det var et... Nå ble den borte, den... Nei, den bare går litt lenger ned, tror jeg, på de fanene dine. Hæ? Fanene dine. Åja. Skal vi se, der var den, ja. Jeg husker ikke om jeg har sett hele Stavanger-kameratene, men bare så halve. Jeg var på en konferanse med for lokalavisen her for et par, tre år siden, og da hadde de pauseinnslag på en eller annen sånn jubileumsmiddag på kvelden. Kjartan Salvesen. Ja. Nettopp, ja. Og så er det han, hva er han heter? Tommy Fredrang. Ja, riktig. Ja, det kan jo bli interessant. Er det en greie, liksom? Er Stavanger-kameraten en greie fra før, eller er det noe de har funnet på nå? Nei, til... en greie, det er jo... Ok. Det er samme som gitarkameraten, alt om å si, bare at det er sånne gamle artister, gamle og gamle, men artister som ikke lenger... De trenger en ny ku å melke. Ja, men altså, har de holdt på før dette, del... eller? Ja, de har holdt på i stund, tror jeg. Sammen? Ja. Ja, ja det var jo nytt for meg. Jeg er tydeligvis ikke veldig inn i sånn Stavanger-musikk. Rein Alexander er jo bare vond å se på. Atle Pettersen er jo ganske vond å se på. Atle Pettersen, altså. Og det er sånn... Jeg takler ikke han fyren. Altså, jeg kjenner han ikke. Han er sikkert veldig hyggelig. Men det smørglatte trynet hans, det jeg bare takler ikke. Og det er sånn... Det kom bare... Jeg synes alltid han virker så ekstremt sånn fake, jovial, glatt. Og bare og det spesielt kom frem da han var med i 71 grader nord i fjor da vi så på han på 71 grader nord og holdt på å bare klikke for meg hver gang han var på skjermen for at han er bare sånn ja, men dette her, det blir så bra det er kjempegøy, alt er kjempegøy dette her klarer vi så bra og vi har så bra team og alt er bare så sykt gøy og jeg lærer så mye av dette her og jeg blir bare sterkere og sterkere og så kjenner jeg bare sånn bare han er bare så... Altså, det smilet hans, jeg klarer ikke å tro på at han mener det når han smiler. Han er litt sånn psykopat for meg. Men nei, han er, som sagt, han er sikkert kjempehyggelig, jeg kjenner han ikke. Men Atle Pettersen, jeg får litt sånn... Nei. Ja, vi får se... Men neste gang er det visst nok stående av kameratene og kun deg. Ja, det var det vi skulle... Ja. Oi, det er så innmari lite intuitivt, det der siden til NRK. Det blir sånn der scrollehelvete. What? Åja, det gjorde meg.
Åh, dårlig side. Og Kaja Rode, hun har artistkarriere bak seg. Jeg har aldri hørt om henne før. Ikke jeg heller, altså. Anyway. Jonathan spør, burde Atle Pettersen spille rollen i den norske versjonen av American Psycho? Ja, der den faktisk passer bra, tror jeg. Han har i hvert fall blitt creepy. Åh, han er så creepy. Men altså, for all del, han kan jo positivt overraske. Man vet aldri, jeg skal gå inn med et åpent sinn også når han skal synge. Så godt jeg kan. Why? Hvor klarer ikke jeg å finne fram? Jeg har ikke lagt ut informasjon om den. Jo, men det tror jeg nok. Men det er jeg som er rett og slett talentløs. Men det er ikke så nøye. Og så Karoline så hver gang vi møtes. Erik sier Atle P er god på scenen der, men det spørs om låtskriveren er. Det vi må gjøre er, vi har to ting å gjøre. Vi må se ferdig The Night Stalker. For den så vi ikke ferdig, vel? En episode igjen, eller sånn. Og så er det startet en ny sesong av Servant på Apple TV+. Som jo er fantastisk. Hvis dere har Apple TV+, så må dere jo sjekke ut The Servant. Ja. Leste ikke en anmeldelse, bare så en overskrift et sted om at første episode, hvis den skulle være veldig creepy i sesong 2. Kimera synes at det er hyggelig å se meg i Eurovision-modus. Ja, Kimera må komme her og se finalen, når finalen er der. Ja, vi satt jo og tekstet litt med Kimera i fjor under finalen, jo ikke det? Satt du bare det trygt ut i mai å ha besøk? Ja, ja. Men det var hyggelig. Men hva synes dere, folkens? Var dette en god idé? Burde vi gjøre dette etter hver delfinale? Var det gøy, liksom? Eller er det rett og slett bare litt sånn kjedelig? Vi gidder ikke å gjøre det hvis ikke det er noe gøy. Så da må dere bare si det. Men hvis det er gøy, så kanskje vi gjør det igjen. Jeg synes i hvert fall det er gøy å snakke om. Det er veldig kult å få være litt MGP-nerd sammen. Og digge litt sånn dårlig musikk sammen. Dårlig musikk, liksom. Men ja. Jonathan sier, hva synes du om at mange artister blir sendt direkte til finalen av en objektiv jury? Men de må jo det. Det er klart, de må jo sørge for at det er noe litt alvorlig som er med i finalen, at de ikke blir sittende i finalen med bare sånn... Ja, men det er jo uansett noen som plukker ut de som er med uansett, så det blir på en måte to lag med utplukking. Først de som plukker ut de som skal gå videre til gull, altså de som... Nei, Det er jo litt rart, for det er hvis Nes får lite tillit til det norske folk, at de frykter at en eller annen totalt talentløs artist blir sendt videre, så burde du ikke ha noen folk av stemming. Jeg vil jo tro at det har noe mer å gjøre med at de, for at de... Det er de som betaler mest. Ja, det er det. Og så tenker jeg altså, kanskje at det er mer garanti for å få med noen kjente, hvis de kan si at ja, men du får være med i finalen garantert. Det er sikkert, jeg vet ikke, jeg kan tenke meg at hvis de har noen veldig kjente artister, så er det litt sånn, ja, men jeg er litt kjip hvis jeg blir stemt til delfinalen. Vet du ikke? Ja, nei, jeg synes det er litt stusselig. Jeg synes jo på ingen slags måte at de to innslagene som var juryutplukket var bedre enn de andre innslagene, så jeg ser ikke helt at det sikrer kvalitet på noe slags vis. Jo, til en viss grad så gjør det, tror jeg. Det er, veldig ofte kan du se ganske stor forskjell, altså. Jo, men det er det. Hvis det virkelig er såpass mye bedre kvalitet, så ville vel de ha gått videre hvis de var med i en reell konkurranse. Ja, ja, men kanskje det er liksom like greit da, at de blir sendt rett til finalen fordi de uansett hadde fått så mye stemmer, at da ville det blitt vanskeligere for de som ikke er så kjent. Ja, kanskje. Sånn sett tenker jeg at det er fint at de bare på en måte, ok, dere er så kjent, dere kommer til å få masse stemmer, dere får bare være rett til finalen. Og så får de andre som er litt mindre kjente en sjanse, liksom. Det er jo noen år der Norge har bare hatt en jury, i hvert fall ett år. Da de bare plukket ut og sendte rett av gårde uten å ha noen sånn form for avstemming. Og det var ikke noe gøy.
Nei, det jo noen land også som gjør på den måten hvert år. Det virker som det folk synes dette gøy. Folk synes det gøy, men Erik synes vi burde hatt mer glitter. Nei. Jeg stiller i paljettkjole neste gang, hvis Erik kjøper en til meg. Jeg har på meg rutete skjorte i dag. I størrelse extra, extra, extra large. Herlig. Thomas, heter det ESK eller MGP? Ok, Thomas, jeg skal forklare deg hva som forskjellen på ESK og MGP. MGP Melodi Grand Prix. Det den norske finalen, den som bare norsk, hvor vi som et land plukker det bidraget som sendes videre til den internasjonale finalen som heter Eurovision Song Contest, som disse, hvor... Men heter det lenger, eller heter det bare Eurovision? Nei, det Eurovision Song Contest. Jeg tror de som hadde brandet det kun som Eurovision nå. Uansett, hvor da alle disse landene i Europa får sende sitt bidrag. Så Eurovision Song Contest, ESK, den internasjonale. Melodi Grand Prix den norske. Bare det som skjer her i Norge. Så det det samme, men ikke det samme. Ja, etter Eurovision Song Contest, men de kaller seg bare Eurovision for det. Ja. På Eurovision sin offisielle nettside, eurovision.tv, så står det Blåsemafian and Hazel are heading to the final of Melodi Grand Prix 2021. Ja, men det er ganske fascinerende og kult altså, hvor utrolig engasjerte folk i dette. Og ikke bare i Melodi Grand Prix liksom, i sitt eget land eller hva det men også sånn internasjonalt. Hvor folk, hvor det ikke liksom uvanlig at Eurovision-fans sitter og ser på alle delfinalene fra de andre landene og sånn, ikke sant? Og få med seg hvilke del... Altså, jeg hadde en greie med det også før. Noen ganger hatt... Altså, Sverige jo kjempestore på sin delfinal... Altså, i Sverige så kaller de det for Melodifestivalen. Melodifestivalen jo kjempestort i Sverige. De er jo... Altså, svenskene dritgode på Eurovision generelt. Ja. Altså, uten tvil, de har så mange vinnere av låtskrivere og bidrag. De har utrolig dyktige låtskrivere. Og de tar det så seriøst. De er liksom blodige alvor, da. Og i Sverige så det som regel mye, mye lenger, mange flere delfinaler, mange, altså det er et skikkelig opplegg, det en sånn, ja, det en melodifestival, rett og slett. Hvor vi også har liksom, tidligere, da jeg var enda litt mer inn det, så kunne det også hende at jeg satt og så på delfinalen i Sverige og sånn, for å få med hele denne, og da var det er mye rart, altså. Men det jo litt mer sånn, det litt enklere å bare kunne skru på NRK, enn å måtte drive og finne fram på streaming på SVT og kanskje VPN eller betale eller ja, nei, så Erik sier det vår avstemning via postkort i Norge til og med. Mm. Og telefonstemminger da. Veldig veldig fascinerende. Men det var jo sånn, jeg husker jo det faktisk da jeg var liten. At det var denne sendingen hvor man skulle stemme, og så var da resultatene kom jo da på en uke senere. Ja. Når folk måtte sende en posten hvem de ville stemme på, så skulle de telle opp i løpet av uka, og så uka etterpå så hadde de da presentasjonen av hvem som vant. Det synes jeg fantastisk, altså. Men folkens, vi må ha en avtale om at først må dere gi en thumbs up. Vi må ha nesten like mange thumbs up som dere ser. Og så må man avtale om at neste lørdag så går dere hardt ut i sosiale medier og deler informasjon om at alle må komme på nachspiel på YouTube. Skriv det på Twitter, retweet når jeg deler det på Twitter, del på Facebook. Viktig med den drahjelpen vi kan få. Det er kult hvis dere klarer å... Dette jo noe som engasjerer alle. Alle virker som sånn. Alle som liker MGP kan jo ha glede av dette. Så tips alle dere kjenner. Og så er det jo kult at hvis dere vil se på delfinalen også først neste uke. Så, det er ikke noe krav. Det er ikke noe krav selvfølgelig, men da vet dere jo om det, at hvis dere ser på det først, så kan dere komme med deres meninger også om programmet. Da vil vi sikkert gjøre litt av det samme som vi gjorde i dag, diskutere bidragene og litt sånne ting. Og kjempekult med dere som ser på og kommer med deres meninger og sånn. Og selvfølgelig, som Gunnar sier, hjelp til å spre ordet. Og det som jeg synes kult med MGP,
Og med esk er jo at det altså, du trenger liksom ikke å være supernerd for å kunne følge med. Har du sett en delfinale, så vet du hva vi snakker om på en måte. Det på en måte ja, det inkluderende. Jeg synes det kult. Yes, da tror jeg vi runder av. Takk for at dere så på. Vi er tilbake neste uke da, og da blir det ikke noen samboerprat i morgen, som sagt. Siden dette var egentlig samboerpraten. Og så har jeg lagt ut en ny video. Tone legger ut stadig nye videoer på YouTube-kanalen sin. Jeg har lagt ut en ny video på min i dag. Hva har du lagt ut om i dag? Jeg bare redigerte ut en liten klipp av livestreamen i går, som jeg la på litt ekstra content på. Som ligger her på denne kanalen. Som ligger på denne YouTube-kanalen. Jeg har laget en ny serie om tatueringer 101, altså the basics av hva du trenger å vite når du skal eventuelt vurdere en tatuering. De ligger nå ute på min kanal, som er youtube.com/Tone Sabro. De er veldig korte, veldig enkle, lette. Da har du noen gode introduksjoner. Ja, min video i dag var bare 6 minutter, så det er fort gjort å se. Det er bra. Anyway, vi snakkes. Kos dere videre i helge. Så får vi se om det blir en livestream i morgen eller ikke. Time will show. Vi ser. Good night. Eller god kveld. Ha det.